Good morning. God morgen. It's good to be here with you. Godt å være her med dere. We're going to be with you till Saturday evening. Og det skal vi være frem til And then lørdag we kveld. fly out again on Sunday morning. Så flyr vi herifra søndag morgen. But we're looking forward to seeing what God's going to do over the next couple of days. Vi veldig spent på hva Gud kommer til å gjøre i løpet av de neste få dagene. We should have lots of fun. Det kommer til å bli veldig gøy. I was speaking to some leaders the day before yesterday, I think. Jeg snakket sammen med noen av lederne for In 2 the dager siden northwest of Norway. i Nordvestlandet. And I was saying that when I was a student, Og da jeg var student, I was told that if you were a Christian speaker, da ble jeg fortalt at dersom du en kristen forkynner, you had to look very serious. da må man se veldig alvorlig ut. And you had to speak very carefully. Man må velge sine ord med omhu. And you had to bring a weightiness, a heaviness to everything you say. Du nødt til å legge på en slags tyngde i det du sier. And I was saying, I could never do that. Men jeg må innrømme at noe sånt kunne jeg aldri klart. Because God is so good. Fordi Gud er jo så god. He makes us smile and he makes us laugh, doesn't he? Får han ikke oss til å smile og le? Because he puts his joy in us. Fordi han legger sin glede i oss. And if we are filled with his joy, Og om vi da blir fylt av hans glede, we can't really look like this. er det ikke mulig å se så alvorlig ut. So many years ago, a friend of mine who wasn't a Christian at the time For mange år siden så hadde jeg en venn, han var ikke kristen på den tiden. was walking through London, Han gikk gjennom Londons gater. and he saw a man walking up and down the pavement, Der så han en mann som gikk opp og ned langs fortauet. and he had a board on his front and on his back. Og så hadde han et slags skilt som With hang både writing foran on og bak, hvor det stod skrevet noe. And it said, "Repent now," on one side. På den ene siden stod det omvend deg nå. And on the other side, it said, "Jesus gives fullness of life." Og på den andre siden stod det Jesus gir fullkomment liv. So he looked at the man who was walking up and down. Så denne vennen min på mannen som gikk frem og tilbake. He was going like this. Og han gikk sånn på denne måten her. And he went up to him and said, "Excuse me, can I have a word with you?" Han gikk bort til denne personen og sa, unnskyld meg, men kan jeg spørre deg om noe? Yes. Ja, sa han. He said, "Have you got fullness of life?" Har du egentlig dette fullkomne livet? And he said, "Yes." Ja, svarte mannen. He said, "Through Jesus?" Gjennom Jesus. Yes. Ja. He said, "I don't think I'll bother then." Da tror jeg ikke jeg er interessert. And walked away, and it was several years before he did encounter Jesus. Og det gikk flere år før han kom til Jesus. But we are called to walk in a difficult world, Vi er kalt til å vandre gjennom en verden som er vanskelig. not only carrying a message of hope, Ikke bare med et budskap om håp, but carrying the presence of God as well. men vi skal være bærere av Guds nærvær. And one way that we know we carry his presence Og en måte vi kan vite at vi gjør det på, is that the Holy Spirit fills our hearts with joy. er når Den hellige ånd fyller hjertene våre med glede. And he fills us with hope. Og med håp. Now, I'm a storyteller. Jeg er en historieforteller. So although I have a number of things to share with you, Selv om jeg har med meg noen ting jeg har tenkt å dele, I'll probably tell you lots of stories. kommer det sikkert til å bli mest historier. So here's one of them. Og her kommer en. About 5 or 6 years ago, For cirka 5 eller 6 år siden, I took a group of people, probably about the same age as most of you here. jeg hadde med meg en gruppe på cirka samme størrelse som dette. Aldersgruppe. And we set sail for a country that I'm not going to name. Og vi dro til et land som jeg ikke skal nevne navnet på. But it was a fundamentalist Islamic country. Men det var et islamsk fundamentalistisk land. And we took bags. I took a rucksack. Vi hadde med oss bager. Jeg hadde en ryggsekk selv. And they were packed with Bibles and New Testaments and Gospels.
Og sekkene våre var fulle av bibler og nytestamenter. and CDs of the scriptures being read, Og CD-er hvor ordet blir lest. all in Arabic. Alt var på arabisk. And we set sail for this particular nation. Og så rettet vi oss mot dette landet. And we'd been told how we might best do this. Og det var noen som hadde fortalt oss hvordan vi skulle gå frem på best There were måte. going to be a team of people from the underground church Vi skulle møte et team med folk fra undergrunnskirken, who would be meeting us. og de skulle møte oss. And we were told that if we sailed into that particular port, Og vi ble fortalt at dersom vi seilte mot den bestemte havnen, we'd more or less just be able to walk in. så skulle det være praktisk talt helt enkelt å komme inn. But the important thing was that on the ship over there, Men en viktig ting var at på skipet på vei dit, we didn't sit together as a group. så satt vi ikke sammen som gruppe. Because if we did, somebody would be very suspicious. For om vi gjorde det, så ville det vekke mistanke. So we scattered about the ship. Så da spredte vi oss utover skipet. And then when we came into the port, Så når vi ankom havnen, all the passengers formed a queue så stilte alle passasjerene seg i kø to go through passport for å control. gå gjennom passkontroll. But as we got into the line, Men i det vi gikk inn i køen, everyone mixed up in the queue. så spredte vi oss godt utover. A loudspeaker crackled and came to life Så var det en høyttaler som begynte å suse. and said, this group of passengers Og det var noen som sa at denne gruppen med passasjerer is the first to come through our new procedure. er de første som skal gjennomgå vår nye prosedyre. We have X-ray equipment, Vi har røntgenapparater, and we have customs officers, vi har tolloffiserer, and every bag and every case will be examined. og hver eneste koffert og hver eneste ryggsekk kommer til å bli gjennomsøkt. And there we are with all our Bibles and scriptures. Og her kommer vi med alle disse biblene og skriftene. Let me just explain. You could legally have a Bible or a New Testament. La meg bare forklare litt. I dette landet så har man tillatelse til å eie en bibel eller et nytestamente. If you are found with two, Men dersom de finner ut at du har to, you are automatically sent to prison. blir du automatisk fengslet. We had dozens. Og vi hadde med oss drøssevis. So I thought, well, this is very interesting. Så dette tenkte jeg kom til å bli interessant. So we got closer and closer and closer Vi kom lenger og lenger frem i køen. to the system where all the bags were placed Nærmere og nærmere til dette systemet hvor koffertene ble and where they gjennomskannet were checked. og ble sjekket. And God's faithful, isn't he? Og Gud er trofast, er ikke han det? So I found myself saying, Lord, this is really interesting. Så jeg sa til meg selv, Gud, dette er jo virkelig interessant. This is really exciting. Og spennende, ikke minst. I'm really very interested to see what you're going to do about this. Jeg er veldig interessert i å se hvordan du har tenkt å løse denne saken, Gud. Because you told us to do this. For det var jo du som sa at vi And skulle we're gjøre in your dette. hands. Og vi er i dine hender. And I found that the joy of the Lord Og jeg har funnet ut det at Guds glede just swept away any fear. hadde makt til å ta bort all frykt. So as the leader, I was the first of our whole group to reach the beginning of the system. Så siden jeg var lederen i gruppen, så gikk jeg først blant oss i gruppen gjennom dette systemet. And I know that in a moment I'm going to have to put my bag of Bibles Og jeg var fullt klar over det at om bare et øyeblikk så var jeg nødt til å levere fra meg ryggsekken som var in full av front of the bibler customs officers. til disse tollerne. And suddenly a man appeared over on the left Plutselig så kom det en mann ute på venstre side. in the most beautiful uniform. Han hadde en veldig flott uniform. It didn't look real. Det så nesten ikke ordentlig ut. And he yelled out in Arabic very loudly Og så ropte han ut høyt på arabisk and pointed at me, og pekte rett på meg. but I can't speak Arabic. Men jeg snakker jo ikke arabisk. And he looked impatient and he was going like this. Han var veldig utålmodig og veivet sånn med armene. As I looked up, I could see the windows at the end of the hall.
Jeg så opp og kunne se vinduene som var ved enden av rommet. And to my surprise, I could see a Christian leader from that nation who I know looking through the window. Og til min overraskelse så kunne jeg se der borte en av de kristne lederne And there were fra some landet som jeg others with kjente. him. Og noen flere var med han. And when they saw me called across to the soldier who was there, Og i det de så meg følge etter denne soldaten på siden der, they ran. begynte de å løpe. It would have been very dangerous for them. Dette kunne bli veldig farlig for disse. So I went across to the soldier, Så jeg gikk over til denne soldaten, and he said, "Come closer." og han sa, kom enda nærmere. Okay. And he said, "Come closer." Og han sa, kom nærmere. And he said, "No, come closer." Nei, enda nærmere, sa han. Very strange. Dette var veldig rart. And he put his hand round, Så la han armen rundt, and he slapped my rucksack, og så hamret han sånn på ryggsekken min. and he felt the Bibles. Og han kjente Bibelene der. And he said, "How many others are with you?" Hvor mange In andre er English. med deg, spurte han. Well, that put me in a little bit of difficulty. Det satte meg i en litt vanskelig situasjon. So I said, "What do you mean?" Hva mener du, spurte jeg. He said, "No. How many others are with you?" Nei, hvor mange andre personer er med deg? So I said, "What are you trying to ask me?" Hva er det du prøver å spørre meg om, tenkte jeg. How many have come with you? Hvor mange er det som har kommet med deg på reisen? Again, I said, "What do you mean?" Hva mener du, sa jeg på nytt. So he just turned around. Now, there were probably maybe 200 people in the line. Så han snudde seg rundt, og det var omtrent 200 mennesker i køen der. And he called every one of them out of this long line Og who were with me. han pekte ut alle som var med i gruppen min ut fra denne køen. And then he pointed to the end and the exit of the hall. Og så pekte han på enden av rommet hvor det stod utgang. Go. Gå. I said, "Go. Gå, sa jeg. Go." Gå. So I looked at the others and went. Jeg så på de andre og gjorde sånn her. And we walked the length. It's a very long hall. We walked the hall. Og så gikk vi gjennom denne korridoren. Det var ganske langt. And I found myself walking like this. Og jeg gikk sånn som dette her. And we just about got to the end. Så kom vi nesten til enden der. And one of the customs officers came rushing round to us. Så kom en av tollerne i full fart mot oss. And spoke to me in Arabic, and Han snakket til meg på arabisk, så jeg gjorde bare sånn her. and he spoke, and I said something I don't understand, I think. Og jeg sa noe slik som jeg And he forstår spoke in ikke. English. Og jeg snakker engelsk. You all go back to the beginning of the queue. Da kommer alle gå tilbake til begynnelsen av køen. Your bags will be checked. Og bagasjen deres kommer til å bli sjekket. You cannot escape the system. Dere kan ikke bare rømme ut av systemet slik. Okay, what are you going to do, Lord? Ok, hva har du tenkt å gjøre, Gud? And suddenly the soldier in incredible uniform Og så kom denne soldaten igjen som hadde denne nydelige uniformen. appeared beside us and started speaking very strongly to the customs officer Så kom han bort ved siden av oss og begynte å snakke skarpt til denne soldaten. in Arabic. På arabisk til tolleren. And I couldn't understand what he said, Jeg forstod ikke hva han sa, but the customs officer just went like this men tolleren bøyde seg slik som dette. and backed away. Og rygget tilbake. And the soldier again said, "Go." Og denne soldaten sa igjen, And we did it. og så gjorde vi det. And as we went, I was aware of the people queuing, waiting for their bags to be checked. Og mens vi ventet, så var jeg oppmerksom på disse andre som stod i køen for å bli kontrollert. Watching us as we Og de la jo merke til oss som gikk rett utenom. bypassed the system and went out. Og unnslapp systemet og bare gikk ut. And we went out through the harbour, Og vi gikk gjennom havn, and then we were met. og så ble vi møtt. But we were in a hostile situation, Men vi var jo i en kritisk situasjon. and a dangerous situation. We still had dozens and dozens of Det var Bibles. fortsatt en I farlig think about situasjon siden vi hadde så 200 mange between bibler. us. Jeg tror vi hadde ca. 200 bibler med.
So we went to a street cafe, Så gikk vi til en gatekafé, and it was more tightly packed than we are in here, but it was a similar layout. men på kaféen der så var det satt folk slik som vi gjør nå, bare enda tettere sammen. But under a very hot sun. Og det var på en stekende varm dag. And we ordered mint tea, Vi bestilte oss mynte, and then we sat in a circle. og vi satte oss i en sirkel. And then gradually one or two people turned up and said in English, "May we join you?" Og etter hvert var det noen som kom bort til oss og sa på engelsk, kan vi slå oss ned sammen med dere? And gave us a big smile. De smilte veldig stort, So we said, "Please do." og vi sa ja, vær så And then god. somebody arrived wheeling a very, very big suitcase Og så var det noen andre som kom og trilte med seg en veldig stor koffert. and said, "May I join you?" Kan jeg få Yes, slå meg please ned, do. spurte vedkommende. So the case was put in the middle. Denne kofferten ble satt i midten, We were surrounded by Muslims. og vi var omringet av muslimer der. And we talked, and as we talked, Og mens vi snakket sammen, this lady opened her very big case. åpnet denne damen den store kofferten. And inside was a slightly smaller one. Og inni den kofferten var det en annen koffert, litt So mindre. that was taken out and opened. Den ble tatt ut, åpnet. And inside was another case, just I slightly. den kofferten var nok en koffert, enda litt mindre. You get the picture. Du kan sikkert se det for deg. So we sat there drinking tea Vi satt der og nøt teen vår, and taking bags out, taking Bibles out as we talked og mens vi snakket, så tok vi bibel etter bibel ut. and putting them in the cases. La de i de forskjellige koffertene. And one by one, the people who joined us Og en etter en, disse folkene som hadde slått seg ned, picks up one of the cases and walked off. tar med seg en koffert og går derifra. Well, at the end of the day, we traveled back På slutten av dagen så reiste vi tilbake, out of the nation. ut av dette landet. We were only there for 13 hours, I think. Vi var der kun i 13 timer cirka totalt. And normally we wouldn't hear any more about what had happened. Normalt sett så ville vi aldri få høre noe mer om hva som hadde skjedd etterpå. But in God's goodness, Men i Guds godhet, the lady who'd arrived with all the suitcases denne damen som hadde kommet med disse koffertene, found herself at Falderbrennen, hun kom senere til Falderbrennen. which is where we're from. And I'm going to tell you more about that Det later. er det stedet hvor jeg kommer fra, og det skal jeg fortelle mer om siden. So it was great to meet her in a safer situation. Det var så nydelig å møte hun i en litt tryggere situasjon. But she was able to tell us Og hun fortalte oss of the 15 Arab men, om 15 arabiske menn, Muslim men, muslimske menn, now meeting 2 of them with 2 believers som nå hadde begynt å møte, 2 av de sammen med 2 troende, and learning about Jesus hvor de lærer om Jesus. and crazy with love for Jesus. Og de er fulle av kjærlighet for Jesus. So we heard something of the fruit. Så vi hørte om noe av frukten. Well, there's another part to the story that I'm not going to tell now. Det er en til del på historien som jeg ikke skal ta akkurat nå. But let me just tell you that we have come from a place in southwest Wales, Men la meg bare si det at vi kommer her til fra et sted i sørvest Wales. Wales is a very small country. Wales er et veldig lite land. It has a population of 3 million. Vi har 3 millioner innbyggere. It was called the land of revivals En gang ble det kalt vekkelsens land. because its history Fordi at Wales sin historie is that God has moved in amazing power forteller at Gud har grepet inn med stor kraft. in the previous 2 moves of God. Gjennom de 2 seneste Guds handlinger 100,000 people were swept into the churches ble 100 000 mennesker feid inn i kirkene. in a few months.
bare på få måneder, And dramatic change came to the nation. som førte til en dramatisk forandring i nasjonen. And ordinary people found themselves traveling abroad, Vanlige folk begynte å reise utenlands carrying the presence of the Lord, og bar med seg Guds nærvær, carrying the fire of God. Guds ild. And nation after nation was set on fire Og land etter land ble satt i brann, as the Spirit of God was released. ettersom Guds ånd ble forløst. We live in the southwest of that nation, Vi bor sørvest i dette landet, in the hills by the sea. ved fjellene ved sjøen. It's called Faldabrenin, Stedet heter Faldibrenin. and that is a Welsh language name, Dette et navn på walisisk. and it means the sheepfold of the king. Det betyr kongens saueflokk. So if you can imagine a shepherd looking after sheep, Om du kan forestille deg en hyrde som ser etter sauene sine, the shepherd would build a shelter for the little lambs to protect them. sauehyrden pleide å bygge et lite sted for ly for de aller minste lammene, And also to put the sheep that are sick og også for de sauene som var syke, or hungry, sultne, and would protect them and nurse them. et sted hvor han kunne beskytte de og nære de. So Faldabrenin Så Faldibrenin, okay. Okay. It's somewhere up there. But you get the general idea of where it is. du får en noenlunde idé om hvor vi holder til. Now, I want to tell you more about it because I think it has something within it that is good for you. Jeg skal fortelle litt mer om dette, And I want to tell you about what God is doing there. for jeg tror at noe av det som jeg vil dele vil være godt for dere. Så jeg vil fortelle om hva Gud gjør hos But let oss. me finish for now with this. Men la meg avslutte for nå med dette. We had an email yesterday evening, I går kveld fikk vi en e-post. and it said, "We have had a very good day. Der stod det vi har hatt en veldig flott dag. We have had very many visitors." Vi har hatt så mange besøkende. Now, we have guests, people who come and stay. For vi har gjester som kommer og bor hos oss en stund. Visitors are unexpected people. Besøkende og ikke minst folk vi ikke har forventet skulle komme. We've had very many unexpected people today. Og i dag har vi veldig mange som har dukket opp uten varsel. Many people are weeping. Mange som gråter. When we hold our services, many people are weeping. Der hvor vi holder våre gudstjenester, det mange som gråter. A lady in a lot of pain arrived on Monday På mandag var det en kvinne som ankom i stor smerte. and made arrangements to meet with 2 of our team yesterday. Og i går ordnet det seg slik at hun kunne få møte med 2 som på teamet vårt. But she'd met them first thing and said, "You don't have to." Men med en gang de møttes så sa hun, dere trenger egentlig ikke. God has already met me and healed me. Gud har jo allerede møtt og helbredet meg. And that's where we come from. Det et slikt sted vi kommer fra. That's what we see every day. Sånne ting ser vi hver eneste dag. But that's not what it looked like 18 years ago. Men slik så det ikke ut for 18 år siden. I want to share with you some of the stories, but some of the things we've learned about God. Og jeg kommer til å dele med dere noen av historiene og ting vi har lært med Gud. Some of the similarities between Grimerud and Faldabrenin, Jeg vil snakke om noen ut av likhetene mellom Grimerud og Faldibrenin. and some of the mighty things that he's doing, Noen av Guds mektige verk. and some of the things that he's saying. Og noen av de ting som Gud sier. Thank you. Takk.